Jeg fant! Et batteri? Og jeg tror jeg vet hva jeg kan bruke det til. Nå skal jeg vise dere hvordan man lager en elmotor. For å lage denne elmotoren, så trenger man en skrue, magnet, batteri og kobbertråd. Det første du gjør er å ta skrua med magneten oppå. Og så passer du på at du får magneten og skrua på minussida av batteriet. Og så tar du kobbertråden, plasserer den oppå sånn, og deretter på magneten. Nå skal jeg vise dere hvordan man lager en annen elektrisk motor ved hjelp av batteri, magnet og kobbertråd. Da tar du batteriet først og plasserer magneten under. Passer på at den kommer på minussida. Så tar du kobbertråden og den former du litt til den ser sånn her ut. Og så får du batteriet ned sånn her. Og så har du en motor. For 200 år siden fant vi ut at hvis vi beveger en magnet over en kobberspole, produseres det strøm. Dette kaller vi en generator. Den ene delen står i ro, mens den andre roterer. Dersom vi sender strøm inn i generatoren, lager vi en motor som dette. For flere forsøk så går du inn på hundefossen.no/askeladden. Og husk, abonner på kanalen vår.